Pascal bygde en trekant, og den trekanten bygde den av binomialkoeffisienter, nemlig sånne her. Når jeg satt på toppen av den pyramiden, så ville jeg ha den enkleste binomialkoeffisienten, og det ville jo helt klart være 0, 0, eller 0, velg 0. Og det er en helt gyldig binomialkoeffisient. Kravet er jo at 0 skal være mindre enn eller lik k, som skal være mindre enn eller lik n. Og det er helt greit dersom både k og n er lik 0. Så den enkleste binomialkoeffisienten blir 0, velg 0. Og jeg sa at på neste rad, hvis vi lar n være lik 0 på denne raden her, på neste rad så lar jeg n være lik 1, og da har jeg to mulige verdier for k. Dersom n er lik 1, så har vi to mulige verdier for k. K kan være lik 0, og k kan være lik 1. Så lar vi n være lik 2, og da har vi tre tenkelige verdier for k. Det kan være 0, 1 eller 2. Så vi har 2 velg 0, 2 velg 1, og 2 velg 2. Så kan vi bygge en til, bare for å ha gjort litt grann hvertfall. 3 0, 3 1, 3 2, og 3 3. Og så kan vi prøve å se på enkelte av de her elementene. Hvis vi bare unngår den venstre veggen her, og så ser vi heller på elementer som ikke ligger langs den venstre veggen, og det skal bli klart snart hvorfor vi gjør det sånn. La oss si at vi har lyst til å se på det elementet her, og så tenker vi at ok, her er jo n lik 1, og k er lik 1. Så n lik 1, k lik 1. Hvis vi setter det inn i Pascals identitet, så får vi n over k pluss n velg k minus 1 lik n pluss 1 velg k. I tilfellet her så får vi da 1 velg 1 pluss 1 velg 0 lik 2 velg 1. Og det vi vil legge merke til er at da har vi tatt binomialkoeffisienten 1 velg 1 og 1 velg 0. Det er jo denne og denne. Og det vi har funnet er at summen av de to vil være det, den koeffisienten som ligger under og mellom de to koeffisientene. Så summen av et par av binomialkoeffisientene på rad vil være lik verdien av den binomialkoeffisienten som ligger under og mellom de to koeffisientene. Og sånn kan du fortsette å bygge denne trekanten på. Og det spiller ikke noen rolle om du velger å bruke denne summen for å lage det neste elementet, eller om du bare vil skrive ut den neste raden, sånn som vi har gjort her. Vi bare lar n-verdien være konstant, og så lar vi k gå fra 0 og opp til n. Så fra 0 og opp til n. Men hvis vi tar et nytt eksempel, la oss si vi tar det elementet her, der n er lik 3 og k er lik 2, så får vi da at 3 velg 2 pluss 3 velg 2 minus 1, som er 1. Det vil da bli lik n pluss 1, som blir 4, velg k, som er 2. Og da får vi jo, hvis vi skulle bygge den her på vanlig måte, eller hvis vi skal bygge den på den måten her, at det neste er summen av de to som er over det neste elementet, så har vi jo 3 velg 2 her og 3 velg 1, så vet vi at den koeffisienten som dukker opp her vil være 4, 2, og den vil alltid ha summen, verdien av den binomialkoeffisienten her vil alltid være summen av de to som står over og rundt. Og det er jo litt interessant. Og hvis vi fortsetter å bare bygge ut den raden her med n lik 4, så får vi jo 4, 0, 4, 1, 4, 2, 4, 3 og 4, 4. Og på den måten så bygger vi Pascals talltrekant. Og i tillegg så har vi Pascals identitet som viser oss at for et hvert par av ved siden av hverandre stående
binomialkoeffisienter, så vil den som er under dem og mellom dem være summen av de som står over. Og det kan vi også begynne å verifisere ved å se på Pascals talltrekant. Dersom vi skriver ut verdien i stedet for binomialkoeffisienten, kanskje litt unøyaktig sagt, fordi binomialkoeffisienten er jo verdien, men vi kan skrive det med, kan skrive det på en litt enklere måte. 0 velg 0, det er 1. Og som vi viste i forrige video, dersom k er lik 0, eller dersom k er lik n, så vil jo den binomialkoeffisienten alltid være 1. Så vi får 1 og 1. Og det er jo tilfellet langs hele den venstre veggen at k er lik 0. Så vi vet jo at vi får 1, 1, 1 nedover den venstre veggen. Og langs den høyre veggen så vil vi alltid se at k er lik n, k er lik n, k er lik n, og så videre. Så vi får også enere nedover langs den høyre veggen. Og så har vi vist med Pascals identitet at for hvert element som kommer ned mellom to andre elementer, så vil det tallet her alltid være summen av de to som står over. Så 1 pluss 2 er 3, 2 pluss 1 er 3, 1 pluss 3 er 4, 3 pluss 3 er 6, 3 pluss 1 er 4. Og sånn kan du fortsette å bygge Pascals talltrekant. Så den er litt interessant. Ikke bare av, altså det vi har gjort til nå er jo bare å bygge noe som har en viss matematisk finurlighet, og som kanskje kan vekke litt interesse, men den har faktisk også et bruksområde som kan være litt overraskende, for det virker som det bruksområdet er litt fjernt fra det vi har holdt på med hittil. Og det skal vi se på i neste video, hvordan vi faktisk kan bruke Pascals trekant til noe.